Å ha en Z-Fold 6, dra den opp hvor som helst, når som helst, kjenne på kraften, tilgjengeligheten og kvaliteten er rett og slett deilig. Gaming-opplevelsen på Z-Fold 6 er unik fra noe annet som finnes på markedet. Størrelsen på skjermen, klarheten, lyden, bildekvaliteten og følelsen av en solid mobil er så fett. Og den gode batteritiden var overraskende faktisk. Med egen Gaming Hub-app på Z-Fold 6 får man følelsen av uendelig med spill, som bare for å nevne noen, Darker and Darker, Arena Breakout, Nightcrawls og Honor of Kings. Sistnevnte falt litt for godt i smak for meg, så det blir ikke så veldig mange timer til overs for arbeid, men det går bra. Hver gang jeg bruker den blir det spennende. Prøv den selv, kjenn på det unike med Z-Fold 6.